deg i natt. Skal vi starte med en gang her, så vel? Si meg, kan du fortelle meg noe mer konkret nå når du er her og ser alt igjen? Kan du... Ja, det er jo veldig mye sånn man kommer opp, men... For eksempel det huset der hvor Stina bodde. Ja, der husker jeg en gang, så... Rygg i brand, to i spann, slipp, snapp, ute, hører du ikke! Snakket litt ut om tingene. Gått og spasert her på gamle tomter. Blir man ikke mer lett av det? Lett og lyst i sinns og glemme alt dette her med alle de vonde episoden og sånn. Nei, se her, Sonell. Ja. Her har tidens tann tært, skal jeg si. Åh, det er ikke tidens tann som har tært, altså. Det er... som hendte på låven. Det var et sted man var mye, og... Ja. Men Stina... Lekte. Er det noe spesielt de kan huske fra låven, Sonell? Ja, men vi skulle ha lave revy en gang. Og sånn revy, sånn... Smil og syng, ratatata. Det var åpningssangen, og gode vitser hører jo alltid med til revy. Jeg skal få lov å fortelle noen vitser. Den første. Læreren
Var det deg, eller var det to av dere som slåss? Svar, gutt. Eleven, det var to av oss. Læreren, svarer du også, gutt? En jernbanekupé, svar. Faren. Ja, gutten min, nå er vi snart i Moss. Gutten. Ja, far, jeg synes det lukter så rart her. Faren, det er fordi de lager papir på Moss. Gutten, det må være klosettpapir, det da. Altså, hva er klosettpapir? Moss. Jeg vil ha mat, kjæring. Ser du ikke at jeg kommer trøtt og sliten hjem etter en lang dag på kontoret? Vi har ingen mat, bare en liten skorpa. Inte vår sår. Var seger du? Inte vår sår. Nei, det er ikke min sår. Sønn, gå ut med dere. Dette kan du ikke gjøre mot et litet barn. Midvinternattens kjøld er hård. Stjernorna gnistra og glimma. Alt er flaskans skull. Du är inte vad ledsen. Du, titta, vill du ha en skorpa? Titta, vill du ha en kul skorpa? Du, titta. 5, 10, 15, 20. Va? Du, vi kan åka långt, långt bort. Vi kan åka till Kina. Va? Kjærligheten er en stille ting. Kjærligheten formidles ved blikk, berøring, ved duft og luft, eller den formidles over høyttaler og forsterker. Vi gjør oppmerksom på at plassbilletter til hurtigtoget til Moss, Fredrikstad, Sarpsborg og Halden klokka 14.02 må løses i billettkontoret. Stasjonsmester for en dag. Ja, og som du ser i den fløyten her,
Den er litt spesiell. Når du blåser i den fløyten, så kommer det jenter! Unnskyld meg, du. Men når går neste kom til Drammen? Kvart over ti. Ja, det må jeg si. Vi skal ta trikken ned til Vestbanen eller Tordenskjoldsplass. Kjøpe dem en billett og oppta en plass. Der kan de rolig sitte, sitte der og titte på det skjønne Askelandets midte.